Igjen må Støre møte pressen etter at nok en statsråd går på grunn av feiltrinn. Etter det som er fremkommet i denne saken, så har jeg gjort det klart overfor Odd Roger Enoksen at det er ikke forenlig med det å ha tillit som statsråd. Og derfor så støtter jeg hans avgjørelse om å fratre. Odd Roger Enoksen trekker seg som forsvarsminister etter å ha beklaget et forhold til en da 18 år gammel kvinne da han var olje- og energiminister i 2005. Kvinnen forteller til VG at hun etter hvert følte seg presset for langt, at han brukte sin makt og posisjon, at hun i 15 år har følt skam for dette. Enoksen, som ikke vil la seg TV-intervjuet, sier «Jeg har gjort flere dårlige valg og vurderinger, og vil gi en uforbeholden unnskyldning for at mine handlinger har gjort livet vanskeligere for andre». Jeg synes han har sagt det selv i sin uttalelse, at det er dårlig dømmekraft over tid. Forskjell i alder, forskjell i makt i relasjonen, og forhold som vi er kjent med knyttet til disse sakene. Både Støre og leder i Senterpartiet, Trygve Slagsvold Vedum, sier saken var ukjent for dem inntil i går. Han burde ha opplyst om det før han ble statsråd, for da hadde man jo konkludert med at det ikke var rett at han skulle blitt forsvarsminister. Men i forrige uke fortalte Hilde Lengali om sitt gamle varsel om to uønskede episoder med Enoksen da han var partileder. Vedum sa da at kunnskap om det ikke ville hatt noen betydning. Jeg ville tatt inn Odd Roger Enoksen i regjering og har han i regjering, for jeg har høyt tillit til han. Selv hvis du visste om dette varslet tidligere? Eller hvis dette varslet hadde kommet tidligere? Altså, det er såkalt hypotetisk spørsmål. Men svaret er jo at jeg mener at Odd Roger Enoksen er den beste forsvarsministeren Norge kan få. Støre vil granske egne rutiner når statsråder utnevnes, men plasserer hovedansvaret der han mener det hører hjemme. Til bunn for de samtalene må det være en forutsetning at folk forteller sannheten. Og at de deler forhold som det er viktig for oss å vite. Det har ikke skjedd i dette tilfellet.